Rosenborg da, I sine praktfulle bortedrakter som tar avspark. Han spiller I tre stoppere, og så han oppe på midtbanen og sentral midtbane da, I etablert angrep. Et ledd da, av denne. Espen Ruud får den litt lenger foran seg, så det mange mye bedre muligheter for å skape noe forhold. Herlig nerve I matchen. Rosenborg I alle turneringer I 2017. Milan Jevtovic da, han var der. Vet hva han går til. Når de nå på den andre siden. Diogo Thomas. Kjapt tilbake til Valstedt da. Så ja, det gjør med fokus nå da, til Valstedt, hvis det noe I de ryktene at det skulle være tre Premier League-klubber å se på ham I dag. Det forsøkt hentet av Glimt I vinter, men ble værende. Ja, Vysu, klarer ikke å få den unna. Oi, så det tøft spill der. Tofots-dragning. Så Odd sin tur. Thorvaldsson gjør en kanonjobb. Godt gjort av Rodgers. Thomas, ja, det en slurvete passning. Holtz snapper den, Venenen overtar og får frispark. Gul kort I hvert fall. Og Ingebrigtsen strekker seg til ballen der, men ganske langt unna å ta den. Nelson. Det godt slått, men Wallem viktig der. Carlo Holsa stoppes av Thomas. Får ikke det hjørnesparket. Det pause. På den så det Owusu for Owusu, ut med Salomon og inn med Leonard på midten. Og så Espen Ruud også tatt av. Det betyr Jengård ut på høyre wingback og Filip Jørgensen inn. Leonard Owusu. Dette Oscar Aga. Dynamisk og god til å komme seg til sjanser. God til å bevege seg I motstanders boks. Kan vi se da. Men han kan skape med det ble først og fremst en brytekamp der oppe for Isak Thorvaldsson I første omgang. Filip Jørgensen skårer 1-0-målet mot Brann I andre serierunde. Har også da kommet inn. Løpes opp. Ingebrigtsen, det en helt nydelig vending, men vi ser igjen nå, har høy frekvens, og denne gangen det Wallem som får det gule. Ja, det helt riktig det også. Fra klokka 17.00 så begynner oppbyggingen til den på TV 2 Play. Leonardo Busse, det god ballbehandling. Mikael Ingebrigtsen. Driver fremover. Og her da. Børkeie hedder unna. Milan Jevtovic plukker opp den skuddfinta. Løftes inn igjen mot Ingebrigtsen. Men der. Skikkelig folkefest opp på Skagerrak Arena. Det en sånn klassisk gul kort situasjon da. Krosser. Broholm hardt inn. Strålende gjort. Og her Markus Henriksen. Skuddfinte. Og ball. Over. Fint gjort av Broholm. Bra gjenlegg av Aga. Strålende skuddfinte I tillegg. Alt sitter unntatt avslutningen fra Markus Henriksen. Ja, det jo nydelig å tørre å ta den der. Og så. Her bare avslutningen. Alt annet stemmer. Du jo glad I skuddfinter I motstanders boks, det du. Ja, ja, men det jo veldig... Da Reitan. Ja, vinner den Markus Henriksen, og her blir det kluss I vekslinga. Oscar Aga vinner ball til Holse. Holse! Og så Thomas på plass igjen og blokkerer den avslutningen. Vennen med rom. Fortjent at han får minutter også, Per Siljan Skjelbred. Han var veldig positiv da han kom inn mot Viking I premieren.
Igjen går til Vallem, og Vallem, det et godt innlegg. Og her da, Jevtovic. Til dørlinja. Mikael Ingebrigtsen i blokka. Tar litt tak i kampen mot sin nummer 10 her. Driver fremover, nære på å finne åpningen nå. Philip Jørgensen overtar, girer om her hjemmelaget. Har igjen slutspurt i seg. Ser slik ut. Åh, for en overlapp. Det innlegget der, åh, den så stor! Et utrolig flott innlegg av Vallem. Perfekt til Ingebrigtsen, skal score der. Målet står jo og gaper til han. For et innlegg. Rett til Jevtovic. Holder ballen inne sentralt. Det kommer bevegelse rundt. Her har vi Valle. Vi ser hva han kapabel til. Mot midtskogen. Inn på tvers. Og der! Oi, oi, oi! Hvilken redning! Det mulig! Ja, det av sine egne man skal ha det. Han var en gang en veldig viktig spiller for Odd. Og her han reddende engel for Rosenborg. André Hansen flytter beina kjapt. Gjør seg stor, blir jo truffet i hodet. Ja, brystet. Det er alt riktig der, André Hansen. Over 100 kampe fått mellom 2011 og 2014. Philip Jørgensen kommet inn til pause. Ballen i bakken. Frispark mot Markus Henriksen. Det blir også et gult kort. Da. Da Broholm og Takset. Aga der inne. Ja, jobben gjøres. Og det kulminerer med 0-0 her. Synes ikke det var noe klassisk 0-0-match slik det utartet, så vi fikk store sjanser i hvert fall, Odd. Ja, Odd i andre omgang føler selvfølgelig at de burde ha scoret. Så det de som nok mest misfornøyd med resultatet etter denne omgangen. Men en tett og jevn, ganske lenge en sjansefattig kamp. Men to jevngode lag, det det ingen tvil om. Og Leopold Wahlstedt fikk lite å gjøre.